pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Jeg heter Magnus Nord, og med meg har jeg med meg som vanlig. Odin Øsen, hei. Dagens episode har vi kalt KI generert porno av nabojenta. Det selvfølgelig en sånn sjokksveltertittel for å få folk til å klikke inn og høre på episoden vår. Men den skal handle om KI-generert porno, noe vi tror kommer til å bli en utfordring i samfunnet i tiden fremover. For meg så startet dette her på BET-messa i London, verdens største messe innenfor IKT og læring. Og der var jeg på et foredrag på den store scenen fra noe vi kan si tilsvarende barnevakten i USA. De driver en tjeneste der elever kan ringe inn og diskutere problemene sine. Og da hadde denne organisasjonen, den hadde sortert ut samtalene knyttet til kunstig intelligens. Og de trakk fram spesielt to ting som elever snakket med denne barnevakttjenesten om som de følte var et problem med kunstig intelligens. Det første, det var at elever med dårlig selvbilde, de begynte å snakke med diverse språkmodeller som den AI-chatten som ligger i Snapchat, og at de hele tiden da sier at jeg duger ikke, og så etter hvert så støtter da deg den snakkebotten med at du duger ikke, og så bygger på en måte selvbildet enda lengre ned i samtale med språkmodeller, i hvert fall enkelte. Det andre som ble trukket fram, det var KI-generert porno. Ikke bare det at man genererer porno, for porno nok dessverre veldig lett tilgjengelig på internett, men å lage porno av folk du kjenner. Og det som ble trukket fram i dette foredraget jeg hørte på i London, det var på at man lagde ransom, altså man krevde at man lagde da typ et pornobilde av en elev, og så sendte man trusler til den eleven, hvis ikke du betaler meg, så kommer jeg til å poste ut dette nakenbildet av deg, som KI-generert, men det vet vel ingen. Og så skal det stå til spott og spe for dine venner, og jeg sender det til mor og faren din, og så videre. Og så betalte de da penger for at dette ikke skulle skje. Og jeg holder jo en god del foredrag om dagen, og så tenkte jeg at jeg skulle være lur da, og visualisere og aktualisere dette her. Så Odin, jeg utfører deg. Vi hadde en samtale der vi snakket om løst og fast, og så kom vi inn på dette. Og så sier jeg, Odin, kan du lage et bilde der jeg får kvinnepupper for å problematisere at dette faktisk mulig? Ja, altså, for vi snakket jo om det, og du nevnte det, og så sa jeg, men dette jo ikke et problem, dette kan jo alle bare gjøre. Du trenger ikke egentlig spørre noen om lov en gang, dette lett tilgjengelig for alle, og så sa du, ja, og så sa jeg, ja, og så bare sa jeg, jeg skal ordne det, og så gikk jeg ut på internett, googlet Magnus Nord, fant et bilde av deg fra NKUL, der du sto og snakket til publikum, lastet ned det bildet, fyrte det inn i et program jeg har lastet ned selv, markerte over kroppen din, og bare sa at det som jeg har markert, det skal jeg bytte ut med nude elderly woman. Og så trykte jeg enter, og 26 sekunder etterpå, så var bildet ferdig, og så delte jeg det med deg. Og du da var direkte imponert over kvalitet på det du plutselig hadde tilgjengelig på skjermen. Det haker slett, for å si det mildt. Dette jo ikke noe nytt nå. I gamle dager så byttet de som var gode i bildebehandling, da, de byttet ut hodet på en person, men da kunne du alltid se liksom, i overgangen i halsregionen at skygger og alt var ikke helt bra. På dette bildet du lagde av meg fikk jeg til og med et kvinnesmykke. Jeg som aldri har hatt med et smykke i hele mitt liv, hengende rundt halsen i gull, som lå ned der, og det så... Det jeg var ikke klar om å kunne si at dette var et KI-generert bilde. Ja, du kunne nok, hvis du så nøye gitt det på fingre og litt sånne ting, så var dette en kjapp jobb for dette, så du kunne nok oppdage det hvis du kikket litt godt etter. Men trikset er jo på en måte at han
Selv om du holdt armene på en litt sånn underlig måte på selve bildet, jeg tror du holdt dem bak på ryggen, så bare markerte på en måte jeg ut overkroppen og litt sånne ting. Og så lager jo da denne generative AI-en en kvinne og overdel på en naken kvinne, og får armer som ser relativt naturlige ut innenfor dette området, samtidig som man òg tar hensyn til hvordan bakgrunnen i bildet er. Sånn at selv om jeg var borti litt skiltet til endkull og litt sånne ting, og han måtte generere noe mer av bakgrunnen for å få denne kvinnekroppen til å passe godt inn i bildet, så gjør han jo det. Det er jo det generative AI jo egentlig gjør. De ser på resten av bildet, og så genererer de inn et nytt bilde i det området jeg har markert, som passer med bildet, inkludert den ledeteksten som jeg har sagt at dette skal også inneholde dette. Som det var jo da en naken kvinnekropp. Eller Og naken kvinne. dette Ja. var en open source standalone programvare som du hadde på din datamaskin. For hvis vi går tilbake til nyhetsbildet de siste ukene, så ble det jo veldig mye oppstyr når det kom nakenbilder ut av kanskje verdens mest populære artist om dagen, Taylor Swift. Ja. Og i samtalen som du og jeg hadde, Odin, så fortalte du at det rett og slett hadde vært en konkurranse blant hackere å gå forbi systemledeteksten på Dali fra OpenAI. Ja, eller den var enda mer spesifikk. Det var rett og slett en som hadde fått som jobb å se om han kunne overliste Bing Image Creator, som jo bruker Dali. Og han hadde jo da klart å få til det, og fikk da Bing Image Creator til å produsere bilder som ikke var meningen at han overhodet skulle kunne produsere. Og så ble dette da en del av en sak, og de var egentlig sjokkert over hva de klarte å få Bing Image Creator til å produsere. Det som er viktig å si nå, det er jo det at det er ikke sikkert at du hadde fått ChatGPT sin Dally til å produsere akkurat det samme, for det har noe med hvordan dette blir implementert og hvordan det blir kontrollert. For det finnes to måter å kontrollere hva en billedgenerator kommer til å gjøre. Den ene, som er relativt, eller begge deler er vanskelig. Den ene er jo hva bilder trener han på. Hvis han aldri trener på bilder av nakne mennesker, så vil han jo aldri klare å lage et bilde av et nakent menneske. Og jeg har av og til lurt på om Midjourney har tatt seg bryet med det. Men det er jeg ikke bombesikker på. Det kan godt hende at det er med, men det er én måte å gjøre det på. Og det er jo veldig tydelig da at Dali, gjennom det som de fikk til med Bing Image Creator som grensesnitt, har trent på nakne folk. Men de prøver da å stoppe det på måte nummer to, som er i form av ledeteksten. At ledeteksten ikke skal kunne føre til at du lager et bilde. Han prøver å stoppe deg med at du han gjenkjenner ord, naken kropp. Nei, nei, det får du ikke lov å lage. Men da stopper han deg før han begynner å lage bildet. Men da må du ta sjansen på, og som da Bing Image Creator feiler stygt på, at du ikke kan bruke andre ord som havner utenfor filteret, men som i billedmodellen vil føre til at han lager bilder av nakne kropper. Så, så da Dette kan du så det går an å har vi jo lure snakket han på den om. måten, da. Dette har vi jo snakket om i en tidligere episode, som vi anbefaler å høre. Den vi snakket med når vi avslørte den hemmelige systemledeteksten på ChatGPT-4. Og der så vi jo konkret sånne eksempler på at ikke han skulle bli lurt av litt feilstavinger, og det står at han ikke skal lage nakne mennesker osv. Så denne hackeren som du snakket om i Taylor Swift-øyemen, den klarte å hacke seg forbi altså systemledeteksten for å få laget det. Ja, der er både system, altså i ChatGPT så ligger det i en systemledetekst, men i en direkte modell i så er det på en måte bare lagt en språk-AI på toppen av den AI-en som lager bilder. Sånn at det er en bearbeiding med hvordan ledeteksten egentlig blir til slutt hos Dali. Og så er det da det programmet som ligger mellom ledeteksten og Dali, hvordan det blir utført, kan variere. Og der har jo da tydeligvis Bing Image Creator et manglende lag, eller en manglende mulighet til å stoppe det som denne hackeren gjorde. Jeg vet ikke hva han gjorde,
Det har de selvfølgelig ikke skrevet. Nei, For da ville men alle det kunne gjort vi det. ser på, er at nå har da Microsoft tettet igjen det hullet, men dette blir jo en stadig kamp mellom hackere og de som vil gå Ja, de, forbi. apropos, de har jo nettopp oppdaget en type prompting som gjør at det er ledetekster som ingen har klart å stoppe ennå. Og det med at du lager ASCII-tegninger av bokstaver. For det forstår en som bokstaver, men det du da skriver med ASCII-bokstaver, med sånn tegninger av bokstaver, det klarer han ikke å stoppe, for da klarer han ikke å skjønne på den måten hva ord du egentlig skriver, og da kan du få han til å gjøre alt. Det var skikkelig nyttig prek, for de som skjønte det. Men hvis vi kan konkludere sånn foreløpig, da, at med de store språkmodellene, de store bildegenereringsmodellene, så må du være en sånn superhacker for å klare å lure deg forbi de sperrene som er satt der i dag. Ja, for jeg kan si litt om det. For det finnes enda en måte å stoppe dette på. Altså, som disse store aktørene kan, eller som de som lager generative AI-bilder. Det går an at du ikke får se bildet før det er ferdig generert. Og da har de anledning til å få en annen AI til å se på bildet og spørre, er det bilder av nakne mennesker her? Og hvis det er bilder av nakne mennesker, så får du aldri se bildet. Men da kan du ikke se bildet mens det blir generert. For da vil du jo egentlig til slutt kunne si å, nagen, nagen, der var det pupp. Og så vil han ikke vise deg til slutt. Så Midjourney, som viser deg hele prosessen med å lage bildet, de er rimelig sikre på at det bildet ender opp med noe som du kan forsvarlig se på. Mens for eksempel Dally og Bing Image Creator, der får du ikke se bildet før han viste det til deg helt til slutt. Det betyr at de har en anledning til å kunne kontrollere det bildet de skal vise til deg. Men disse AI-ene som kontrollerer sånne bilder igjen, de kan jo risikere å få falske positiver i den forstand at nei, det var ikke et nakent menneske, men det var såpass mye hud at det ble trigga, og at du aldri fikk se bildet. Så her er det en sånn en balansegang. Men som du nettopp sa, trikset her er at det er en stor aktør som leverer tjenesten. Og da er det den aktøren som har jo relativt god kontroll over hva du får lov til å lage bilder av eller ikke. Og så er det alltid hvor hacker du har lyst til å være, hvor flink du er, om du klarer å lure et system. Men da er poenget, du skal lure systemet. Du gjør noe som systemet aktivt prøver å unngå at du skal få til. Så kommer jo da utfordringen som på en måte kan ødelegge dette. Stable diffusion som teknologi. Den har jo eksistert siden august 22, og det er jo en måte hvor en AI kan gjenkjenne strukturer i støy ut fra ledetekst, og så generere bilder. Og det er en åpen kildekodetype teknologi, så hvem som helst har lov til å begynne å bruke den. Og Stable Diffusion har jo sluppet noen billedbaser som jeg ikke tror det er så trent så veldig mye nakne mennesker i, men det er fullt mulig for andre å ta et sett med bilder av nakne mennesker, og så trene denne opp videre. Så det fins en hel haug med billedmodeller, altså KI-modeller, som lager bilder, som støtter genereringen av nakne mennesker. Og da er det bare til å laste ned et program som kan bruke disse modellene, og det fins det en hel haug av som er gratis. Og så er det bare å laste ned den modellen som du av eget ønske kan laste ned. Og så er det bare til å skrive 'nude woman', og vips, så lager han en naken kvinne til deg. Det er ingen som stopper det, for det er ingen begrensninger, det er ingen stor leverandør som prøver å hindre deg fra å gjøre dette. Men per i dags dato så er det jo sånn, Odin, jeg prøvde å installere denne programvaren som du lagde nakenbilde av meg på. Og jeg trodde jeg var litt i hackerhjørnet. Jeg pleide å skryte på meg dette at jeg var en hacker, men jeg hadde jo foreløpig litt problemer med å gjøre det. Jeg klarte ikke dette uten ytterligere hjelp av deg, selv om jeg så flere YouTube-filmer. Men jeg vil jo påstå foreløpig at dette her er litt for de unge hackerne på gamingrommet som får til dette, og ikke hvermannsen. Men i og med at dette er open source osv., så er det jo potensial til det kommer den første ondsinna aktøren som ser pengemulighet og ikke tilhører vestlige land. Så blir det jo tjenester. Last opp et bilde, få tilbake et pornobilde.
Ja, men det er jo det som det som var oppslag i nyheten for ikke så lenge siden om denne saken med ei jente som var lagt nakenbilder av. De hadde brukt en sånn tjeneste. Da hadde du bare lastet opp bilder av ei jente, og så kommer bildet tilbake igjen uten klær. Eller der klærne er blitt erstatta av egentlig bare en AI-utgave av en naken kropp, men som da passer så godt med det bildet at du kan begynne å lure. Og utfordringen med det, sånn som jo jeg har lyst til å si det, at dette er umulig å stoppe teknisk. Altså, vi kan ikke forhindre at noen kan gjøre dette rent teknologisk. Altså, det programmet som du og meg har lasta ned og kan lage dette med, det er fritt tilgjengelig. Det funker på enhver ordinær Windows gaming-maskin. Det er ingenting spesielt med maskinen annet enn at han har et Nvidia-skjermkort. Altså, det er jo at du må ha Windows. Det er bottom line. Har du det, så kan du gjøre dette så mye du gidder på din egen maskin uten å spørre noen om lov. Og da får jo jeg litt den at da kommer folk til å gjøre akkurat det. Og da må vi ha andre mekanismer for å reagere på det. Og vi må ha andre mekanismer for å få folk til ikke å gjøre dette. Eller vi kan òg, i verste tilfelle, ha andre mekanismer i samfunnet for å tåle at det skjer, eller for å takle at det skjer. Og vi har allerede Den er vanskelig diskusjon, syns jeg. Ja, absolutt. For vi har jo diskutert tidligere at vi har gått forbi dette skillet med at man kan stole på bilder. At det kan man egentlig ikke gjøre fremover. Og jeg tror det kommer til å bli mye oppstuss i media og i den offentlige diskusjonen det neste halve året når dette her begynner å spre om seg. Og jeg ser jo litt sånn psykosomatisk på at en litt usikker elev i ungdomsskolen, i videregående skolen, kan gå helt i kjelleren når en ondsinnet medelev faktisk genererer noe sånt og legger ut dette på sosiale medier. Men det er da jeg tenker at reguleringa av dette må ligge på et annet nivå enn å si at vi må forby teknologien. For det får vi ikke til. Da er det jo mer snakk om at sånn som sosiale medier egentlig gjør, sosiale medier tillater jo ikke at vi legger ut bilder av nakne folk, de fleste av de. Twitter gjør vel det, og det er et par andre som gjør det, men Snap godtar det ikke. TikTok godtar det ikke, Facebook godtar det ikke. De har jo disse kontrollene med at hvis noen laster opp et bilde, så er det en AI som kikker på det og avgjør om det er for mye nakenhet eller ikke. Så der er det jo, og har vært lenge, AI-er som driver og sjekker ut akkurat det som et problem. Og da er det jo de som har regulert det. En annen type regulering er jo det som jo har vært snakk om òg lenge, at f.eks. alle bilder som der det er brukt AI for å bearbeide bildet, må merkes tydelig med at dette er et AI-generert bilde. Og at du kan legge inn en straffereaksjon for de som lager bilder uten å gjøre dette. Altså, du gjør ikke teknologien ulovlig, men du gjør bruken av det du har brukt teknologien til. Det er den du rammer inn på en annen måte. Men det stopper jo ikke ungdommene fra å gjøre det for det, men det kan Da har du på en måte en mulighet for å slå ned på at de gjør det. Men per dags dato, en liten case her, Odin. Du er lærer i ungdomsskolen. En elev har generert et pornografisk bilde av en medelev. Ja. Og det blir gjort oppmerksom på deg som lærer. Har Ja. vi noe verktøy i verktøykassa? Er det ulovlig? Altså, hva kan vi gjøre i dag, liksom? Altså, det er jo en ny diskusjon. Det har jo allerede vært litt i media at politiet har jo sagt at de er villige til å vurdere dette som deling og produksjon av nakenbilder av mindreårige barn, f.eks. At selv om det er AI-generert, så er det rent som da en framstilling av barn og nakenhet, som ikke er lov i norsk lov per dags dato. Men òg at de da sier at om det er AI-generert eller om det er ekte, det bryr vi oss ikke om. Det er hensikten det blir framstilt med, som en har lov å slå ned på. Skjer det i skole,
så har vi jo store muligheter for å slå ned på det, fordi det er en atferd vi ikke ønsker, som vi mener er ødeleggende og sårende sånn i utgangspunktet. Så der trenger det ikke nødvendigvis bare være at det er et nakenbilde. Det kan det være bare at det er et bilde en annen elev ikke vil at skal bli publisert. Da har vi en i skole nok til å kunne reagere overfor elever som begynner å spre sånne, den typen bilder. Så i skolen så har vi et godt en god mulighet til å reagere på ting. Men at det kan være vanskelig å ta billedspredning som foregår utenfor eller i sosiale medier, det har vi jo denne stygge saken som jo foregår i Stavanger-regionen nå, som har vært oppe i media for et par uker siden, denne voldtektssaken med noen gutter i 16-årene og noen jenter i 13-14-årene. Og der er det mye som foregår på sosiale medier i etterkant, og der det har vært veldig mye politi involvert og litt sånne ting. Og det er jo en ufattelig stygge sak, men selvfølgelig den typen bilder generert av AI med fiktive situasjoner der det blir løgn, men allikevel kan ha en veldig uheldig effekt. Det vil være veldig mange likhetstrekk der. Og da er det jo mer den Vi kan ikke forby teknologien som gjør oss i stand til å gjøre det, men vi må da sette inn tiltak der vi på en måte forbyr spredningen av det, som vi allerede gjør. Men vi må også kanskje gå inn og snakke med ungdommer om at dette er jo ikke en god ting å gjøre. Og jeg tror jo at sammen med det teknologiske mulighetsrommet, så må vi også gå inn og ha etikken med inn i dette om hva ungdommer bør gjøre og ikke bør gjøre. Og så er jeg jo såpass positiv på unge voksnes vegne, eller ungdommer, tenåringer. De aller fleste gjør jo ikke dette, for de skjønner at dette er ikke en fin ting å gjøre. Nå tror jeg jo at de fleste gutter 13 pluss har sett en pupp på skjermen sin på både mobiltelefon og på PC og hva det måtte være. Så vi skal jo ikke leve i en sånn la-la-land om at elever ikke ser på ting som de ikke forteller til oss voksne. Og det kan godt hende også at det er mange elever som har lasta ned denne typen programvare som kan generere AI-bilder av all slags pornografi og nakenhet og situasjoner og hva det skal være. Men det er et stykke derfra til å velge aktivt nabojenter og kle avna og spre det ved hjelp av AI. Der er et stykke der, og jeg tror på en måte vi må bare være flinke og reagere på det. Vi må være flinke som voksne og flinke som foreldre og flinke som skole til å på en måte ramme inn hva som er OK atferd og ikke OK atferd i dette. Vi snakket jo om før vi skulle lage denne episoden, om vi skulle lage denne episoden. Vi bestemte oss for at vi absolutt ikke skulle lage noen podkast om hvordan dette skulle gjøres, men at det nå er veldig viktig å være observant som lærer på dette. For dette kommer inn i skolehverdagen din. Den beste måten er å egentlig angripe det allerede nå. Vi tror at dette vil eskalere de neste månedene. Fordi at det ikke er alle som klarer å holde seg så eksemplarisk som du nå beskriver, Odin. Så at vi må begynne å snakke om teknologien, og at man i lærerkollegiet bør begynne å snakke om hvordan man møter denne situasjonen. For dere kommer til å møte denne situasjonen i 2024, er min spådom. Ja, det gjør vi. Men jeg tenker litt som vi har jo snakket om tidligere òg, altså som jo for så vidt i forbindelse med KI og språkmodeller. Altså, der er en balansegang et eller annet sted. Og bare for å ta språkmodellutgangspunktet, som er kanskje det er jo mye mer uskyldig. Men der har jo, hvis vi lærere er veldig tydelige på at dette er forbudt, dette må dere aldri røre, vekk, fy, vil ikke høre om det. Elevene skjønner hva vi sier. Det vi sier til elevene, det er ikke snakk med oss om det. Ikke si at dere bruker dette. For hvis du sier til meg at du bruker dette, så må jeg si fy. Du skal ikke. Jeg må slå ned på det hvis du sier det til meg. Det eneste elevene gjør da, det er at de sier det ikke til oss lærere, voksne. Men de gjør det for det. Og så har vi jo sett da nå, i hvert fall da i språkmodellbiten, at hvis vi som lærere trekker de inn, vi sier at vi vet denne teknologien finnes, hva bruker dere det til? Hva kan vi bruke denne teknologien til i skole? Og så får du opp god bruk, dårlig bruk, og så er vi med i diskusjonen der elevene faktisk kan få veiledning og hjelp til å forstå for egen del
Hva vil være bruk som er læringsfremmende i forhold til skole, eller god etisk bruk i forhold til en del sånne ting? Og nå sier jeg ikke at vi skal gå og intervjue elevene om hva nakenbilder de produserer og sånn, men jeg tenker at vi skal ha en litt sånn åpnere holdning om at vi vet òg at generering av bilder fins. Bruker dere denne teknologien? Hva kan vi bruke den til i skole? Hva er gode måter å bruke generativ AI på bilder til? Hva er dårlige måter å bruke den til? Har dere hørt om? Altså, plutselig så åpner vi opp for at de har en mulighet til å fortelle oss hva de faktisk bruker den til, istedenfor at vi bare sier at dette må du ikke fortelle til oss. Altså, jeg tror Jeg er enig med deg. Jeg tror ikke alle ungdommer driver og laster ned denne programvaren som er lett tilgjengelig, og sitter og genererer nakenbilder med hjelp av AI. Det tror jeg ikke. Og grunnen til at jeg ikke tror det er at det er så mye enklere å finne nakenbilder enn å måtte laste ned og kjøre dette programmet. Altså, internett er der, det er lett å få tak i det, det er lett å se pornografi. Derfor så gjør de ikke dette neste steg. Det neste steg er for nerdene. Det er jeg med på. Det er ikke så nødvendigvis så mange av de. Men at det er der, og at det fins, ja. Og den eneste skillet mellom nakenbildet generert av AI og ikke nakenbildet generert av AI, det er at du enten får det generert av en organisasjon som sier at vi vil ikke generere nakenbilder, eller du har kontroll over teknologien sjøl, der ingen har Da du ikke har noen sperrer, sånn i utgangspunktet, annet enn det som ligger i treningsmaterialet. Og vi i Randaberg-skolen, vi har generativ AI, bilder AI, tilgjengelig for elevene. Som òg da ikke viser elever nakenhet. Da får du, da skjønner han, og den ser på bildet i etterkant. Så uansett hva du skriver, kanskje han stopper noen ord. Men selv om du prøver å lure han, så vil han analysere bildet, og hvis han oppdager nok nakenhet i bildet, bare blurrer han bildet. Du får se, og da kommer liksom sånn Ja, vi skjønner at du prøvde å lage noe, du får se omrisset av det du prøvde å lage, men vi har blurra det så gyselig at dette kan du ikke bruke til noe. Men du får ikke kjeft og klaps på fingrene for å ha prøvd. Mens da Bing og Dally og Midjourney og litt sånne ting, de har òg store systemer for å stoppe denne typen generering. Og antageligvis litt ulike systemer. Så Det det er liksom to verdener i forhold til dette. Jeg tror, skal jeg komme med en spådom, den samme problemstillingen kommer vi til å få med språkmodeller når de store firmaene ikke lenger har kontroll over språkmodellene som elevene bruker. Altså når, og vi er der jo allerede, men når det begynner å bli mer vanlig at de kan laste ned en språkmodell til sin egen maskin som ikke eier begrensninger eller kontroll. Så vi kommer til å få det med språkmodellene òg. Hvis vi skal snu dette til noe positivt, da. Jeg har jo nå etter hvert med din hjelp klart å laste ned denne type språkmodell, og jeg sitter nå og teller på knappene og lurer på, skal jeg lære bort dette til mine lærere og lærerstudenter på IKT for lærere-studiet som jeg er fagansvarlig for? Fordi at det er jo også en fantastisk teknologi, syns jeg. Som mange vet, så er jeg skalla. Har ikke hår. Så mindreverdighetskomplekset mitt når jeg møter alle disse språkgenereringsmotorene for bilder, er jo å prøve å få håret tilbake. Og i Dali og Midjourney og Leonardo og alle disse her, så har jeg jo aldri fått bildelikhet av meg tilbake igjen. Altså, de gjør det nok for at det ikke skal være mulig å kopiere ansiktet til en kjendis, men ingen av disse her så blir det et gjenkjennelig bilde tilbake igjen. De siste 24 timene som jeg har tatt tilgang til den tjenesten som du lærte meg, Odin, så har jo jeg fått nå så mye fine hårbilder. Magnus med langt hår, piggsvei, hanekam osv. Som denne tjenesten da uten problem lagde. Jeg har fått rustninger, og jeg har blitt troopers i Star Wars osv. med ansiktet mitt lett tilgjengelig, da. Nei, altså, teknologien kan jo brukes til veldig mye bra, men det er jo her da at der er ingen beg altså, når du laster dette ned til egen maskin, så er du begrensningen. Og dermed så betyr det på en måte at igjen, som barnevakten i Norge sier, altså, det beste filteret sitter i hodet. Og da er det kanskje av og til hodene vi må gjøre noe med, og ikke teknologien.
Og det kan være vel så av og til så kan det være lettere å jobbe med hodene enn å prøve å begrense teknologien. Og det tror jeg får bli de siste orda i denne podkasten, fordi vår konklusjon, denne teknologien har kommet for å bli. Vi har ingen mulighet for å stoppe den. Vi må være klar over at den eksisterer. Og så må vi gjøre som du sier, Rodi, vi må jobbe med filterne oppi hodet på ansvarlig bruk.